Emil Iversen gjør rent bord på distanse på heimebane her i Meråker, og etter målgang på dagens 30 kilometer med skibytte, ja, så mister han det helt. Du, hvordan var det her på heimebane? Og fortell litt om den showingen som du hadde med en gang du kom i mål, før flere andre toppløpere var over streken. Nei, jeg vet ikke hva som skjedde da. Men jeg er i hvert fall veldig glad jeg ikke gikk på NRK med en gang, men jeg fikk 10 minutter til teltet. Det var en som reddet meg der, så takk til han. Kan man spørre om man ønsker seg til varmere strøk når man ser sånne flotte bilder? Ja, det er klart. Den turen med Petter til Gran Canaria, den var stor, så... Nei, det har vært godt med, men jeg skal nok ta meg en tur til varmere strøk når sesongen er ferdig. Men nå skal jeg tenke minst mulig på syden, og mest mulig på ski. Ja, det høres ut som en grei prioritering det fra Emil Iversen. Det som imidlertid fikk mest fokus i dag, det var Didrik Tønseth sitt slag på staven til Magne Haga og kaoset som fulgte etterpå. Det er ikke bra av meg, det er ikke. Men det er plass til to i bredden, og han kjøpte på min, og da... Jeg går med VM-plass, det er jo ikke han, og da slår jeg av hans. Ja, det er ikke det man... Man er ikke vant til det i skiløpet. Ja, det hører ikke hjemme i barnehagen en gang, så det er rett og slett trist, det ser jeg. Det er totalt uakseptabelt. Hva syns dere, dere kan jo svare flere, hva syns dere om den situasjonen der, i sportslighetsgrad? Nei, jeg vet hvordan Magne Haga er felt, så jeg syns det var fortjent. Hva legger du det? Ja, men mener du det altså? Ja, jeg tror det var et unødvendig stavbrekk, så... Staven hans knekker i skia mi. Det er på ingen måte med vilje. Jeg kan ikke gå utenfor løypa heller. Tror du at du får gå i... Var det bare TV-kamera i slaget, eller? Ja. Jeg ser det veldig godt på TV. Det har jeg sett. Det gjør det, ja. Jeg skal dit, han. Bitende kulde, det blåser, og hva er det mer naturlig da enn å gå skirenn i kort ærmer? Nei, altså jeg hadde jo på meg dobbelt ullsuper og ullstilongs og polvotter, så at hun gikk i bare kort, jeg skjønner ikke! I dag er det minus 10 og blir ikke kaldt. Hva er det du styrer med? Det er jo galskap. Ja, det er bare hauget som helt klikk, det er sånn mål for å bli klart til å gå skirenn. Rett og slett er det nesten sånne tvangstanker som vi andre har. Ja, det var det nærmeste jeg kommer, sikkert. Merker du ikke noe til det når du går? Nei, i dag var det bare å... Eneste jeg prøvde ting for å bli med ryggen foran, så, og det klarte jeg, så bare koblet ut alt annet.